Hulda kom i skyggen av Garborg på et vis. Dessverre gjorde hun det. Hun kom i skyggen av hans åndelige posisjon i samtiden. Og det er veldig synd for det at hun tåler godt å stå på egne bein. Og prosjektet henne, det var i grunn Norge. Hun elsket Norge djupt og ulykkelig, for de setter ikke pris på det hun la frem og det hun fant. Mens Garborg satt på Jæren, levde Hulda sitt liv i Kristiania. Hun reiste det norske teatret, men det var hans idé. Hun agiterte for nynorsk og norsk bunadkultur i hovedstaden, for norsk folkemusikk og norsk selvstendighet. Hulda skrev flere bøker enn Garborg. Men mest av alt skapte hun deres felles hjem på Labråten i Asker. Omsorgen for mann og barn var det viktigste av alt. Dette er Huldas sted. På en måte så er det Huldas sted, for det var hun som kjøpte det, det var hun som innredde det og la alt i hendene på mannen. Men etter hvert så ble Arne Garborg veldig glad i denne staden her også. Det ga han en fast base endelig i livet. Han satt på loftet og arbeidet. Han hadde et skriverom der, og der levde han sitt eget liv. Kom ned til måltid av og til, kom ikke ned til måltid, og arbeidet hele netten, og var på en måte eremitt i dette huset. Han likte ikke at det ble snakket for mye, eller at de spilte eller sang. Sånn at Hulda og Tuften måtte lure seg til når han hadde noen turer ute, eller når han var i byen, til å spille og synge og danse litt. Så hun måtte ta mange omsyn, og hun tok dem. Hun offret det for at de skulle få en familiesituasjon og en heim. Hun valgte det. Men det er mye respekt, mye ironi, mye humor, til og med lyst. Ja. De holdt ut for det at de hadde en tone seg imellom, en slags kommenterende, selvironisk, leikende tone, så de holdt hele livet. De kunne snakke sammen. De tålte å være i hus sammen. Og Garborg sa jo ved flere høver at Hulda var det eneste menneske som holdt ut å være sammen. Men av og til så lagde Hulda selskap og samlet venner og familie, og da var det stor munterhet og stor sosialitet her i denne heimen. Og det var på den måten at Garborgheimen her på Labråten ble et sentrum i kretsen. Men kan det også merke seg her det sikre øyet så både Arne og Hulda hadde for norsk malerkunst. Flere av de store samtidige malerne henger her på veggene. Og ikke minst vil jeg dra frem Aksel Valdemar Johannessen. Denne glemte maleren som i dag kommer i lyset. Hos dette kunstnerparet fanns fire av hans bilder på veggen. Og det var omtrent den eneste heimen i Norge som hadde den gangen. Men hva er da grunnen til at denne glemte mor Norge nærmest er glemt? Det kommer nok av at hun var på mange felt før sin tid. At hun var gift med Arne Garborg, og at hun var kvinne. Hun var veldig provoserende, og folk tålte ikke at kvinner var fri den gangen. Hun var for fri, hun kunne sette seg ned sammen med en gjeng med mannfolk, og diskutere med dem, og kanskje sette dem til vekst. Og de tok ikke den. Det var for trangt her i dette landet til at de tok den. Husk på det at det beste skuespillene kom opp på Nasjonalteater i 1904. Første kvinne som fikk et stykke opp på Nasjonalteateret. Edderkoppen heter stykket. Og det stykket var så sterkt og provoserende at direksjonen forlangte det tatt av plakaten etter premieren. Det var Bjørn Bjørnsen som satte det opp, men han bøyde seg, og etter tre fremsyninger så ble det tatt av plakaten. Det er et helt moderne stykke i Ibsen-tradisjon. Men Garborg støttet nå? Garborg var hennes trofaste ridder og venn.
Hun gikk i dekning i Trondheim. Han pulte opp og sendte henne aviser og brev. Og var veldig lojal. Men lojaliteten mellom de er helt enorm. Det er veldig rørende og veldig vakkert.